Ja, riktig god torsdag. Dagen starter etter litt kjølig her i Merida i dag. Med bare 19 grader nå i morgentimene. Men jeg tror ikke det blir noe varig problem. Jeg tror temperaturen kommer til å bli høy nok. Ja, nå er det ikke lenge til. Vi tar en tur med bilen. Det blir vel Guadalupe i første omgang, så får vi se hva det blir videre. Ja, det er ikke noe å si enn at det blir en fin dag. Jeg ønsker alle andre en fin dag også, så lurer jeg på hvordan været blir i Stavanger i dag da. Kleveland fikk en sånn fiks idé, sa at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Jeg virkelig drømmer om den dagen vi får ytringsfrihet i Norge. Ja, riktig god kveld, mine venner. Det har vært en nydelig dag i Merida dette. Det har vært en tur i Badaross også, men det er da ikke noen bilder av her. Jeg bare tenkte jeg skulle vise dere hvor fint parkvesenet steller. Jeg synes jo at en del av trærne kunne vært redusert litt i høyde. Men dette parkanlegget her, det vedlikeholder de veldig bra. Og til tross for den tørken vi har her hele veien i Extremadura, så holder de det relativt grønt og fint. Og klippe plenen og stå på for å holde det trivelig for alle sammen. Kanskje de klippemaskinen de kunne vært litt mindre støyende. Det kan så være. Men det er jo finanskrise. Merida har ikke råd å kjøpe nye maskiner. Så de får bruke det de har. Så her er han i full gang med å gjøre parken vakrere for alle sammen. Ha en riktig god kveld. Så ser man om det kanskje blir en ny videoblogg en av dagene.